så skal vi prøve å ta den samme bryggeri. Det må bli garasjebryggeri, sitt belgiske. Og så er kvakk, kvakk, kvakk. Det er 80% alkohol. Og det er ikke pant på boksen, står det. Ikke så godt å se, men det står ikke. Dere ser sikkert ut, så står det ikke over. Omtrent farligere. Omtrent. Litt lysere. Høyet er ok. Karbiseringen. Kunne kanskje ha vært litt belgisk øl, da kan det være ukjent for å være mitt karamellisert. Her er det veldig små bobler, så fin. Ja. Å himmel. Å himmel. Å himmel. Det står ikke hva som stil det er. Jeg vil ha satt det under. Ja. Belgisk. Strong ale. Kanskje litt dark. Dark strong ale. 80% hör hemma där i alla fall. Det är klassisk europeisk bomull. Och de ja, halvtaver, teknang, blö, och så tyska teknang. Lite av det. Ja, blomsterpreg, litt citrus, citronaktig. Malten er faktisk framme, men ikke mye. Og det belgiske gjærpreget. Og så litt krydder og sånt. Er også ganske framme. Derfor er det rett å plassere er strong her. Altså det mørke. Omtrent jeg samme. Omtrent jeg samme på smak. Omtrent.
Gjærpreget er faktisk litt, og bitterheten er litt høyere. Her kommer det krydder mer fram ifra gjæringen. Belgiske gjær kan ha litt sånn krydder eller fruktige toner ifra gjæret. Og at det brukte noe belgisk gjær, det er bra sikkert. Tipp gjær. Jeg kan jo prøve. Fem serie. Prøv å slå. Jeg husker ikke nå. Eller at det kan ha vært Saffel T58. Som jeg tør gjøre. Den har jeg brukt selv. Og så var det vel noe fra 3-serien, men 300-an. Jeg husker ikke navnet nå. Det er to belgiske øyne jeg kan huske jeg har brygget. Det var Trippelen. Og en belgisk hvit. Nei, det er to hvita. Det er Lipsøde møt. Var jo en hvit. Eller var det en blond? Ikke greit. Det var en av de. Ja. Så, enten to eller tre. Veldig, men dette er jo om den turen. Veldig fin, fin tur. Bare om, godt, meget bra. Nå er jeg litt røyk her, og da vet jeg jo hvorfor jeg kommer. Pluss kameran. De veldig og skal fokusere. Se nok. Jeg har jo skjermen her framfor meg. Meget godt død. Og vi må bare gå videre. Dette ølet er ikke noe sekser. Men det er faktisk en sterk femmer. Men det er... Og det er meget bra. Men, men... Det er sånn kosør. Og der er litt av det alkoholpreget. Jeg vet ikke det, men der er litt av det alkoholpreget. Litt av det. Jeg vil ikke, altså jeg er ikke noen brennvinsspritperson. Og jeg synes at mye av sprit, rundt av konjak eller whisky da, ja, smaker litt sånn. Snakker vi blant brennvin, så synes jeg det smaker litt teknisk sprit. Det er et hint på ettersmak av noe som minner meg om noe vodka eller noe sånt, som jeg kaller av, ja, teknisk sprit. Kanskje mer mot den norske potetspriten. Fordral. Men på aroma er det ikke så mye av det.
Det var noe som minner meg litt om litt sånn spritaktig. Jeg sier ikke, nå sier jeg at når jeg sier teknisk sprit, så mener jeg ikke ja, du er sprit eller noe sånt der, men det kommer ut av da at det er ikke noe glad i brennvin. I hvert fall ikke blant brennvin. Litt sånn splitt. Men jeg tror vi sier at det var noe mulig. Da skal jeg ta en ting der. Jeg ønsker alle følgere et godt, nytt bryggeår. Og at alt F-skap holdt seg unna vørtel og ferdiggjør i 21.